på vei opp mot stabburet, så er jeg allerede ganske sikker på hvem jeg har lyst til skal bli, og hvem jeg tenker må hjem. Det snurrer argumenter for og mot på begge veier, så jeg er veldig avgjørende hva de kommer med i sin forsvarstall. Det er to ekstremt forskjellige personer med to vidt forskjellige bidrag til gruppa på en måte. Det er så rart når det kommer så godt overens med begge personer, liksom. For vår egen del også, altså sånn i forhold til en konkurranse, altså en person som er topp motivert for å være her, vil yte mer i en konkurranse som kommer oss til gode igjen. Så jeg er litt, ja, litt stygt, så tenker jeg egoistisk der. Plutselig så er det vi som står under den jævla streken. Men når skal man begynne å tenke konkurranse da? For begge to trenger egentlig å være her. Thomas og jeg har fått en spesiell kontakt. Vi trener mye sammen også, og snakker mye sammen og sånne ting. Jeg tror faktisk at Romina hadde klart seg bedre hjemme. Hallo. Hallo. Jeg er ikke klar for å gå hjemme nå. Jeg er redd. Jeg vet ikke hvordan jeg kommer til å takle ting hjemme. Jeg vet bare at jeg ikke er klar, og jeg er villig til å gi 110% på hver trening fremover. Jeg føler det at jeg kunne ikke bedt med et bedre lag enn dere. Men jeg føler meg nok klarere til å gjøre dette hjemme enn det Romina gjør. Men jeg vil selvfølgelig være her så lenge som mulig, og lære mye mer. Jeg tenker at hvis du vil bli mest, da sier du ikke at du fikser det her bra hjemme. Det er dårlig salg, sa han også. Mest sannsynlig så kommer jeg ikke til å se den ene personen igjen etter elimineringen. Og det er ikke kjekt. Vi er jo ikke slemme, da. Dette er et spill. Vi skal alle hjem en dag uansett.